er vi live. Nå er det 100 meter og en to høyre og 150 til og fem høyre. Husker du dette? Stopp opp og send, stopp opp og send. Nå skal han kjøre oss og lyse. Stopp, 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 stopp. Klare bedre. Og smile, smile, smile. Say cheese. Der. Jeg tror vi gjør det jævlig mye mer moro enn de fleste. Aldri vært på jævla bakgrunnsstøyene. Jeg kan ikke godt om å prate med folk her også. Aldri ikke vært for at vi er i Danmark, så vi ikke skjønner en dritt av hva de holder på med. Så hadde det også vært fint. I grunnen. Hvem mindre skal vi ut på? Vi skal ut når han sier vi skal ut. Okay. På starten, ja, den får vi etter mål, vet du, for nå er vi i Danmark. Der kjører vi kadett, se. Å, den var fin. Den er strøkjønn. Nå kommer det snart en kjøpere. Nå har de to ut på. Ja, de skal sikkert ha. Jeg sa han kjørte med en 3-4 ut på her. Ja, men han med kadetten skal ha nå. Ditt nå. Hadde du gudet? Dutton Dollar. Det er høy kant. Hvor skal du vite? Hvor? Der, ja. Står skilt der. Ja, jeg så den nå. Høy kant. Hvem? 3-0. Da er det oss. Ja, 5, 4, 3, 2, 1. Kjør! To høyre, 150. 5 høyre. 150. Varning 1, venstre i veidele, 150. Fy faen. Fire høyre.
En venstre igjen. 100. To høyre. 150. Fem høyre. 150. Varning. En venstre i veidelet. Sjikane inngang høyre. 200. To venstre. Tre høyre. 75. Blir tatt, ja. Kommer snart slett, og du kan slippe en på vekk. Hvem sier? Takk. Fire venstre halvlang. 200. Tre venstre omgående. En venstre i veidelet. 50. Fire venstre 30. Fire venstre 30 igjen. To venstre. 100. To høyre åpner. Fem venstre. Tre venstre over krøn. Tre høyre. Tre høyre åpner over krøn. Tre venstre. Krøn. Grøn igjen. Høyre opp. Sjikane inngang høyre. Fire høyre 50. En venstre. Tre høyre, 200. Sjikane inngang høyre, 200. To venstre, tre høyre. Tre venstre og en høyre. 150. Fem venstre. Fire høyre. To venstre. En tar to venstre.
opp.